Det her derby på søndag, hvordan ser du frem til det? Altså, hvad forventer du i den kamp? Forventer en tett og jevn kamp. Det er, derbyene lever sitt eget liv. Det har vært målerike derbyer tidligere i sesongen. Hvor på en måte det første var preget av at de skårte hurtig to goller før pause, mens det andre var preget av det motsatte, at vi var Brønnby-overlegne i den første gangen. Så forhåpentligvis er det to hold som er klare fra start, og det skal i hvert fall vi være. Den her kamp, hva gir deg troen på at det er FC København der vil være ovenpå i den kamp? Det som gir meg troen er at vi har hatt en god base en stund nå, og vi håper at det som skjedde i særlig første omgang i Farum var noe som vi ikke skal se mer den sesongen her. I all krisesnakken i gåsetegn så har vi 10 poeng på de siste 5 kampene. Men jeg håper at vi har vært sterke på hjemme da, mot de 3 siste hjemmekampene har vært gode. Så håper jeg at vi kan følge opp det. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.